ser du gjør det snake roll. Ja, Ja. det jo et effektivt kast hvis du har litt dårlig plass, Ja. rett og slett. Ja, det har jeg lyst til å lære også. Jeg har hørt noen rykter om det, Christer. Ja, det har gjort det, ja. Ja, jeg har det. Jeg har sikret fælt på det kastet i mange år, egentlig. Ja, det Nå føler jeg meg kapabel til å kanskje begynne å lære det. Vi får mange spørsmål om det, så det er fint at du kommer hit og skal filme litt om det, vet du. Ja, det er helt nydelig. Slipper jeg å svare på så mye telefon. Ja, ikke sant? Nei da, det er ikke så ille, men Neida, men det er et veldig anvendelig kast, er det ikke det? det er det absolutt. Og så er det jo flere måter å gjøre det på. Jeg ser det er mange som legger ned. Altså hvis du tenker at du fisker nå, at elva renner den veien der da, den veien, så er det mange som legger ned lina først, før de tar snake rollen Ja, sånn ja. og ut. Ja. Og det funker det. Problemet med det er at du drar jo flua gjennom vannet, ikke sant? Ja. Så den blir jo blaut. Ja. Han vil jo ikke flyte like godt. Nei, og vi fisker med tørt i dag, da. Vi later som det. fisker jo tørrflue, ikke sant? Ja. Og da er det jo kjekt å holde den i lufta, og så sette snake rollen i lufta. For da blir jo ikke lina blaut. Eller flua i hvert fall. Jeg synes det ser sykt kult ut, men det ser også litt vanskelig ut. Så Det er ikke vanskelig. Nå lurer jeg på om vi skal bryte den ned litt, ja, og så skal vi ta liksom litt steg for steg, hvordan du gjør det kastet her. Det kan vi gjøre. Ja. Da er det å ta fatt da, i airsnaken din. Ja. Så hvordan skal vi angripe dette? Hvordan vi begynner Ja. med airsnaken. Først så må man jo ha et overhodekast. Helt vanlig overhodekast. Sånn som det her. I det du har tatt bakkastet ditt, i det du ser, altså man klarer å følge med såpass at man ser lina forsvinner, ikke sant? Ja. Da starter bevegelsen. Ok. Ja. Hvis du begynner den for tidlig, Ja. så vil du få lina veldig tett på kroppen. Nå blåser det jo hardt den veien der, så du vil ikke se det, men da vil du få den for nærme. Ja. Det blir litt skummelt. Ja. Så du må begynne i, det er det som er ofte vanskelig, er timingen. Når er det jeg skal sette inn snake roll? Men akkurat i det lina passerer, du ser, han passerer her, da begynner du bevegelsen. Mener du da, altså, ja, du mener, er det på en måte fortommen du vil at du skal begynne? Ja. Så der. Og ut. Og ut. Og den bevegelsen er egentlig veldig enkelt. Du stopper i bakstoppen din, Ja. så går du fram, Fram, ja. tilbake, og så må du få vannfeste på fortommen der. Ok, ja. Ikke sant? Og det også er jo en sånn, det er også en timing og en hvor mye kraft skal jeg legge i det. Ja. Så det er ikke verre enn det, altså. Det er ikke verre enn det. Du kaster over hodet, forsvinner, fram, tilbake, ut. Stopp, fram, tilbake. Ja. Det som er viktig her, er at det inntrekket, det er samme som når du tar et vanlig vannkast, ikke sant? Ja. At du får vannfeste. Ja, ok. At du må ha ha et feste i vannet. Ja. Så du er nødt til å komme inn rett. Ikke sant? Samme som når du tar et innkast. Rett ut. Ok. Samme blir det på airsnaken. Ut, rett inn og ut. Nå satte jeg den fast i noe sykkelstativ her. Ja. Nei, Men verre enn det er det ikke. Nei. Skal du prøve? Skal jeg prøve meg på det, da? Nå blåser det. Du fant jo tidenes mest vindfulle dag å teste etterpå. Ja, det var jo heldig for den, da. Men når han går forbi, Ja. så er det ut. Ja, ikke dra ut med line nå. Nei, bare stå her. Ja. Det var nok mine. Ja, det var det det var, da. Ut. Yes. Ja, men du ser det ble litt for stor bevegelse, og da kommer... Ja, for det merket jeg nå, at det var for stor bevegelse. Ja. Jeg tar inn litt grann. Det kan du gjøre. Her. Ja. Og så er det når han går forbi. Ja. Ja, du begynner for sent. Ja, gjorde det, ja? Ja. Jeg tror jeg merket det selv også. Men du har bevegelsen din, så dette lærer du jo ganske fort. Her handler det om å stå og få timinga. Ja. Og det er litt feeling selv også, kanskje, sånn... Ja, så varierer det hvordan liner folk har, da. Feil der, eller? Neida, den var fin. Den var fin? Ja. Ingen fare med den. Ja, det er deilig. Det er lett, vet du. Ja. Dette her hjalp ekstremt mye, fordi jeg har alltid lurt på den når du kommer hit, da. Ja. Hva er det vi gjør her? Ja, nei, det er bare... For meg så hører det sånn snake roll. Ja, mange tar sirkler og tjoer, men du trenger ikke det, vet du. Og så ut. Ja. Nei, det er bare en frambevegelse, så du får kastet lina fremover, og så et rett trekk bakover. Ja. Og det er det du gjør. Ja. Og det er også et kast som gir deg
veldig hastighet i lina, Ja. som gjør at du kan kaste ganske langt, altså. Ja, ikke sant? Hvor langt tror du kaster på med sånn kast da, når du står i elva? Nei, uff, jeg liker ikke skryt. Nei. Men si da, kan man gjøre i 20 meter? Ja, det er lett. Ja, man kan det, ja. Ja. Og da kommer du egentlig langt nok på de aller fleste fisker. Uten tvil. Ja. Der bomma jeg litt. Nei, du begynner å gjøre en liten tabbe her nå, og det er at flua di blir blaut. For på siste kastet ditt, når du skal ta den snegkollen her nå, så senker du stangtoppen din ned der, så du er nedi der, du. Ja, for det var det jeg kjente nå. Ja. Hold den oppe i lufta. Rød. Du må klare å holde stangtoppen oppe, altså. Ja, du skal stoppe. Etter stoppen, så stopper du. Ja, og der er det stopp. Der er det stopp. Ja. Jo, line. Ja. Det som er veldig viktig, er at du har en line med mye vekt i bakkant av klumpen. Ok. Så du har en såkalt presentasjonstapering, som er tjukk og blir avsmalende mot tuppen, på en måte. At du ikke har en sånn type rocket taper hvor du har mye vekt i fronten, for da vil jo faktisk mye vekta ligge i vannet i det du skal ta vannkastet ditt, ikke sant? Du vil jo ha mye vekt oppe ved stangtuppen, som spenner opp stanga. Ja, ok. Ja, det vil gjøre det veldig mye enklere. Det går med en line hvor du har mye vekt i fronten nå, men da må du ha mye mer plass bak deg. Ok. Hvis du har vekta her oppe, så kan du ankre der ute, og ha en bitteliten bukt bak deg, ikke sant? Og det er litt vesentlig. Og for en nybegynner nå, da, så er det har ganske mye å si i forhold til det å faktisk klare å mestre det. Veldig mye å si. Altså, det er natt og dag, det. Ja. Men klasser og sånn på stenger og sånn, er det noe egnet klasser og sånn? Det funker med alt, det. Det gjør med alt, ja. Det funker med alt fra klasse 3 til 2-åns klasse 11. Ok, og prinsippet er på en måte fortsatt det samme, eller? Prinsippet er akkurat det samme. Ja. Det er det. Men det er klart, det er ikke så veldig vanlig. Du står der med 2-ånsstanga i klasse 11 og kjører den snake-rollen der. Nei, da vil du heller ta en sånn, kanskje en stor rundt helt fra starten. Fordi den lakseflua skal jo være blaut. Ja, det blir noe helt annet. Ja. Det er et annet type fisk også. Det blir det. Ja, men det er jo helmaks. Ja. Det er jo, så hvis du skal oppsummere litt her da, hvilke hva er de 3 tingene som er helt avgjørende for å få det til, for eksempel? Det er jo timing når du starter bevegelsen, og det vil jo være akkurat i det den passerer hodet ditt, lina. Sånn, ja. Akkurat sånn. Det bare var dårlig vannfeste. Det var litt tidlig i utbevegelsen. Jeg følte jeg traff på den timinga. Ja, det var kjempebra. Det er nummer 1. Timinga når du starter bevegelsen. Nummer 2 det er egentlig bare den timinga der. Ja. Timing og vannfeste. Det må ha vannfeste. Ja, rett og slett. Så hvis du får til det, så er det ikke verre enn at det er stopp og baksleng, fram, tilbake igjen, ut. Ja, ikke fram tilbake, men fram rett, ikke sant? Tilbake rett, ut. Ja, det er helt maks. Du har jo skjønt det, du, så det er jo greit. Dette hjalp, men det hjalp ekstremt mye det her. Ja, så bra. Tusen takk. Bare hyggelig det, vet du. Helt nydelig. Ja.